Det noe forsinket, men været har jo vært ufremkommelig kanskje for noen, men jeg tror vi må starte for å komme gjennom vår dag. Og god morgen alle sammen, det lov å si det siden det lørdag, over tid. Og velkommen til denne Fritt Ord-konferansen om kunstnere, politikk og ytringsfrihet. Fritt Ord er, som mange vet, en privat, allmennyttig stiftelse med det fornemme formål å fremme det frie ordskiftet, den uredde ytring i særdeleshet. Derfor støtter vi hvert år en lang rekke ytringsfremmende tiltak, som for eksempel journalistikk, bokutgivelser, tidsskrifter, dokumentarfilm og foto, debattmøter, kunstprosjekter og så videre. Jeg vil gi tre eksempler som alle er relevante for dagens tema, altså på støtteprosjekter. For tre uker siden, cirka da Paris sto i terrorens tegn, åpnet en utstilling om karikaturtegninger som sjanger på Sølvberget kulturhus i Stavanger. Det skjedde under politibeskyttelse. Utstillingen viser politiske tegninger av kunstnere som er blitt utsatt for yrkesforbud, forfølgelse, overgrep, fengsel og drap, som følge av tegningers provokative kraft. Det andre jeg nevner er dette. I forrige uke ble det store arrangementet Sea Change, The New Europe, avviklet her i litteraturhuset. Med en fotoutstilling, foredrag og debatter ble det satt søkelys på de unges situasjon i Europa i dag. En verdensdel preget av migrasjon, etniske konflikter, økonomisk turbulens, en skyhøy ungdomsarbeidsløshet og politisk polarisering i flere land. Det er vel ikke urimelig å anta at disse forhold utgjør en del av bakteppet for terrorismen også i vår verdensdel. Flere tusen mennesker var innom dette huset i de dagene foredragene og diskusjonene fant sted. Fotoutstillingen varer til 1. februar. Fotografien er spredt rundt her i litteraturhuset, og jeg anbefaler alle å ta en titt utover dagen. Det tredje. Fredag i neste uke åpner den store utstillingen Krigens skygge, politisk kunst i Norge 1914-2014 i Kunstnernes hus, like nede i gaten her. Avantgard- og tendenskunsten, som viste seg i en rekke land i kjølvannet av Første verdenskrig, gjorde seg også gjeldende i Norge. I utstillingen med 150 verker vises hvordan kunstnere til ulike tider har gjort opprør mot etablerte normer, beskrevet dramatiske kollektive erfaringer og skapt utopier om en bedre verden. Disse tre prosjektene som er aktuelle i disse dager viser også hvor sentralt tema for dagens Fritt Ord-konferanse er. Og planleggingen av denne har hentet inspirasjon fra flere debatter av høy aktualitet, ikke minst den såkalte Hanke-debatten som hjemsøkte vårt lille land i fjor. Denne oppstod da det i fjor vår ble kjent at den østerrikske forfatteren og dramatikeren Peter Hanke skulle tildeles den internasjonale Ibsenprisen, finansiert av den norske stat. Denne debatt økte i intensitet utover høsten, både før og etter utdelingsseremonien. Det ble en stor samfunnsdebatt, med utgangspunkt i krigen på Balkan og våre holdninger til den, og ikke minst om en forfatter med angivelig utålige politiske sympatier bør få en litteraturpris. Spørsmålet ble stilt om Hanke er en politisk naiv støttespiller for politiske ledere som er skyldig i forbrytelse mot menneskeheten. Eller er han en forfatter som er så kompleks og dyp at hans politiske uttalelser, blant annet ved Slobodan Milosevic's grav, bare kan tolkes i lys av hans forfatterskap? Vi ønsker ikke i dag en gjentagelse av Hanke-debatten. Vårt mål er å føre den debatten videre på et mer generelt og kanskje prinsipielt nivå. De siste 100 år har vist oss flere eksempler på at kunstnere ikke er utstyrt med en større og dypere politisk dømmekraft enn borgere flest. Noen vil kanskje si tvert imot. Men i offentligheten har de uansett en spesiell status og møtes med stor interesse. Og forfattere kan formulere seg bedre enn de fleste av oss.
Gir dette kunstnerne et særlig ansvar, ikke minst når de ytrer seg I det offentlige rom som aktivister eller på annet vis utenfor sin kunst? Disse problemstillinger sentrale I den residiverende norske Hamsun-debatten. Vi har fått en ny runde etter Tore Rems bok Knut Hamsun reisen til Hitler. Kjernespørsmålet hvordan Hamsun brukte eller lot bruke sin unike posisjon som bejublet Nobelprisvinner til å fremme den nazistiske ideologi. Forholdet mellom kunst, religion, politikk og ytringsfrihet også et hovedtema I den karikaturstriden som har fulgt oss I Skandinavia I 10 år, og som har rammet Frankrike mer enn noen andre. Flere av dagens foredragsholdere har bedt om å innreflektere karikaturstriden I sine innlegg I dag. Den selvsagt høyst relevant. Men temaet vårt rekker videre. På ulike grunnlag blir kunstneriske uttrykk problematisert I en rekke land. Bøker blir stanset og bilder tatt ned fra gallerivegger. Det siste året har vi også her I landet hatt diskusjoner om kunstens plass I det offentlige rom. Vi har blant annet en ikke avsluttet strid om minnemonumentet etter Utøya, og vi har hatt debatten om Vanessa Birds malerier I regjeringskvartalet. Før jul ble det lagt frem en stor undersøkelse om ytringsfrihetens kår I Norge I dag, finansiert av Fritt Ord. Den omfattet også en undersøkelse av hvordan kunstnere ser på sin ytringsfrihet. En av tre kunstnere opplever å ha fått sin ytringsfrihet begrenset, blant annet fordi oppdragsgivere har vilt unngå å støte noen. Og nesten halvparten av de spurte kunstnerne svarte at de I sin kunst vil søke å unngå, sitat, å støte menneskers religiøse holdninger. Vi ser frem til å høre 4 foredrag som belyser noen av de problemstillingene jeg har berørt I denne korte innledningen, og vi har satt av rikelig tid til samtale og diskusjon. Takk for oppmerksomheten, og igjen hjertelig velkommen.